Riktig god kveld og velkommen til Det Norske Hus, TV3s reportasjemagasin. Ja, så sett deg neste time. Her kveldens saker. Graffiti og tagging koster samfunnet 80 000 kroner hver eneste dag. Nå skal eget T-banepoliti stoppe lovbryterne. Vi tar en kort pause, og om litt vi tilbake med mer om dette. Graffiti og tagging koster samfunnet 80 000 kroner hver eneste dag. Nå skal eget T-banepoliti stoppe lovbryterne. Dårlig håndhygiene et stort helseproblem. Alle sier de vasker seg etter toalettbesøk, men det stemmer ikke. Velkommen tilbake. Velkommen tilbake. Nå skal det dreie seg om noe som irriterer de fleste, nemlig tagging. Noen kaller det kunst, andre kaller det hærverk. Uansett, tagging og graffiti koster det norske samfunnet 80 000 kroner hver eneste dag. Kollega Katrine Ude forteller. Det virker sånn som de prøver å si at graffiti samfunnsproblem nummer en, liksom. Spraymaling i friske farger mot kald betong. En aktivitet som koster samfunnet millioner av kroner hvert eneste år. Tagging kalles det, og det slettes ikke noe nytt fenomen. Disse to unge mennene i midten av 20-årene har holdt på med dette i over 10 år nå. Grunnen til at jeg begynte med var fordi det ga meg spenning og adrenalinkick når jeg var ute og malte. Det jo det at du ute og tagger og fare for at du kan bli tatt, og du blir jagd av politiet for eksempel. Det kan gi deg kick og liksom det. Hærverk, forsøpling og idioti, sier politikerne. Dere vet ikke hva dere snakker om, svaret fra taggerne. Altså, jeg ser på graffiti som en kunstform, som en uttrykksform, altså som en subkultur. Politikere og de fleste personer over min generasjon ikke forstår seg på, for det fantes jo selvfølgelig ikke når de var på min alder. Nulltoleranse navnet på strategien som skal stoppe taggingen. Nå skal all graffiti fjernes innen 48 timer. Så hvis man latt de grå veggene som langs linje, da, være fargepiser og sånne ting, liksom, så hvis man lar det stå i stedet for å ha grå vegger, så tror jeg folk synes det mye finere å se på enn de grå veggene, liksom. Og de behøver ikke å bruke tusenvis av kroner på å fjerne tagging eller graffiti som inne i mørketunneller som folk så vidt ser. Det jo sporveiens eget valg, da. Altså, de vil bruke masse penger på noe som ikke forstyrrer allmennheten i det hele tatt. Inntil nå har det vært enkelte vegger der det har vært lov til å tagge. Disse vil politikerne nå fjerne. Det kan få negative konsekvenser, sier taggerne. For da vil altså graffitimalere reagere på den måten at bli forbanna da, og altså tagger og maler mer ulovlig graffiti. Disse lovlige veggene har til nå vært et alternativ for den som ikke vil bryte loven. Nei, altså, da jeg mer hypp på å stå på et sted hvor jeg kan stå og slappe og kose meg og gjøre det ordentlig, liksom, så jeg ikke hypp på å risikere lange fengselsstraffer og bøter på grunn av det jeg driver med. De kriminaliserer oss fordi vi driver med graffiti og på vegger som egentlig skader ingen mennesker. Vårt liv blir vanskeligere, for vi allerede kriminelle, prikk på rullebladet på grunn av man driver og malt en vegg. Jeg synes det ganske håpløst. Enkelte taggere vil være tro mot det de mener graffitiens opphav. Ulovlige malte T-banevogner. Jeg har alltid vært klar over at det ulovlig å gå og spraye på vegger og vogner som tilhører Oslo Sporveier. Men da sier jeg bare, fuck dem. At det ulovlig, det er på en måte det som graffiti fra gammelt av, fra kulturen. Graffiti T-banevogner. Det hvor graffitien blir sett. Og det vi innenfor miljøet ser det. Oslo Sporveier og Majorstua politistasjon skal nå gå sammen om et eget T-banepoliti. Politikerne roper på strengere straffer og ulike tiltak prøvd for å stoppe hærverket. Mens tiltaksplaner diskuteres, taggerne ute. Det midt på formiddagen. Et tog nettopp kjørt inn på en T-banestasjon. Da skjer det. Som lyn fra klar himmel angripes T-banen.
Altså, du får et skikkelig kick av det, egentlig. Det synes jeg i hvert fall. Du vet aldri hva som kan skje. Security concept kan komme. Og du må løpe som bare faen. Sjåføren kan komme ut og lage bråk. Denne gangen kom ikke sjåføren ut for å forsøke å stoppe taggerne. Det er kanskje ikke så rart. For taggerne innrømmer villig vekk at da kan det fort bli bråk. Når en sjåfør velger da, å gå ut for å eventuelt si til taggerne slutt med det her, eller for å være voldelig mot dem, så er det hans eget valg. Hvis han vil ta den risikoen og eventuelt få juling av en tagger for å blande seg i det, så er det helt opp til han. I løpet av 7 minutter er det hele over. Dette er hverdagskost for taggerne og Oslo Sporveier. Taggerne er i krig med Oslo Sporveier, men det er ikke sjåførene de frykter. Security Concept kalles de, vekterne som sprer frykt blant taggerne. Når du først får en konseptkar etter deg, da løper du for livet. Fordi den er ofte jævlig brutale. Og det her er det snakk om voksne, store, sterke idrettsmenn, ikke sant? Og de har skadet unge gutter veldig hardt. Som å slå, da, som å brekke, til å brekke armen på en, som også har hendt. Og det er den samme brutale historien som tagger etter tagger forteller oss. Martin var på Carl Berner T-banestasjon for å ta bilder av graffiti. Han ble overrumplet av konseptvektere. Så kom de og puttet meg inn i en rom. Så satt hun igjen på meg og satt i en stol, og så slo de meg i ansiktet. Så begynte jeg å blå i munnen. Så kom politiet etter hvert. Og så prøvde jeg å anmelde dem og få nummer av dem. Men politiet ba meg bare å forlate stedet. Jeg fikk ikke noe mer ut av den saken. Selv jenter får hard medfart av vekterne. Marie var frekk nok til å vise fingeren til en vekter på Oslo S. Og så tok han da tak i ringefingeren min, og såpass hardt da at den brakk. Og jeg anmeldte da det forholdet, og det han hadde sagt til politiet, det var at jeg sto med fingeren opp i trynet hans. Så derfor tok han tak i fingeren min. Men da var det litt rart at det var ringefingeren min som brakk, da, hvis jeg sto med lange fingeren opp i trynet hans. Jeg viser ikke fingeren med ringefingeren, det gjør jeg med langfingeren. Sporveien hyrer vektere, og kommunen trapper opp krigen. Skoleelevers kladdebøker skal beslaglegges, og straffene økes. Men taggerne, de står på sitt. Vi kommer nok aldri til å slutte å spraye på vognene deres, uansett hvilke tiltak de kommer med eller finner på. Altså, de må fjerne rett og slett graffiti-boksene fra alle butikker, hvis de ikke skal ha graffiti, for det kommer ikke til å stoppe. Kommer aldri til å gjøre det. Finns det material, så bruker folk det. Det jeg vil si til politikerne, det er at de blir aldri kvitt tagginga uansett. Det er noe som alltid kommer til å pågå. Det er en subkultur som har vært i så mange år nå, og som jeg aldri kan tenke meg kommer til å slutte på mange år fremover. Stadig hvert år blir det rekrutteres nye taggere. Altså, så lenge det er ungdommer, så lenge det er T-baner i Oslo, så kommer det til å være tagging. Og jeg tror ikke det er stort politikerne kan gjøre med det. Vi har prøvd å få vaktselskapet, de som jobber med tagging innen Oslo politiet, samt Oslo Sporveier til å komme hit i kveld, men ingen av dem vil stille. Sporveien, de vil presisere at de ikke er i krig med taggerne. Men vi har jo et flott panel her, så skal nok klare oss bra vi. Carl Petter Opsahl, du er prest og forsker på dette, kaller det, området, tema. Hvordan kan du forsvare det disse ungdommene holder på med? Ja, jeg forsvarer jo ikke alt jeg driver med, men jeg er veldig opptatt av at graffiti er en kunstform. At det i mange tilfeller er det også en uskadelig kunstform. Og jeg synes det er trist at hverken Oslo kommune eller Sporveier eller politiet eller for den slags skyld andre som ser dette ikke også kan se de kreative sidene som ligger i denne kulturen. Men det er kreativt å spraye ned en T-banevogn og en stasjon og så videre? Ja. Annemanns eiendom?
Vel, det jo mange av disse folk her som ikke har sjans til å eie noen ting, ikke sant? Når det, da de heller ikke får lovlige vegger, så... Når alle vegger ulovlige, så har de jo ikke så veldig mye annet valg. Huset ditt, det sprayet ned? Det ikke sprayet ned. Men hvis det hadde blitt sprayet ned? Det kommer jo an på hvor bra det hadde vært gjort, vil jeg si. Bjørn Hernes, du velkommen. Du fra Høyre. Du medlem av Justiskomiteen. Hva synes du, dette her noe som også du har respekt for? At det en kunstform? Ja, det ser jeg ikke bort til at det Men det bare i likhet med andre kunstnere, så får de da sørge for å skaffe seg en oppdragsgiver som vil sette pris på kunsten deres. Man kan jo ikke bare gå og påstå etter eget for godt befinnende at min kunst skal du få ufrivillig på din T-banevogn, eller ditt hus, eller din vegg. Men ellers så synes jeg hele reportasjen bare preget av en ting, at de opptrådde jo akkurat som andre lovbrytere. Mer kynisk enn de fleste lovbrytere jeg har møtt. For de forsvarte rett og slett at de hadde en slags moralsk rett til å gjøre det. Jeg tar selvfølgelig fullstendig avstand fra at dette noe krig. Det aldri krig mellom offentlige lovlige myndigheter i et demokrati og folk som bryter loven. Og at man at Oppsal der med bakgrunn som prest vil finne forsvar for det, det liksom helt umulig å forstå. Og det finnes i grunnen... Normalt så jeg er absolutt tilgjengelig at man skal ha dialog med folk og prøve å finne ut hva årsaken til at dette skjer. Men det må liksom hele tiden skje på lovens premisser. Altså, det kan ikke bli på lovbrytelens premisser at man skal ha dialog. Du skal få kommentere det selvfølgelig, Oppsal. Men aller først, Farid Boras, nå blir det altså flere anmeldelser, og det blir strengere straffer. Det løsningen? Det kan være løsningen for noen, ja. Men jeg tror ikke at det løsningen på sikt. Hva løsningen da? Det veldig vanskelig å si faktisk at alderen har mye å si. Noen slutter med det av seg selv. Noen blir på en måte fortalt liksom at foreldre prøver også å kommunisere med ungene sine. Og noen vil ikke slutte med det, rett og slett. Kjell Løken, velkommen til deg også. Du driver en saksbehandling med tagging i Oslo kommune. Du forsvarer en såkalt 10-punktsstrategi som Oslo kommune har vedtatt nå, hvor tagging skal bli, man skal gå ut og ta over, altså det tagging 48 timer blant annet, man skal beslaglegge skolebøker som har tagging i seg. Hvorfor forsvarer du dette her? Hvorfor dette her så bra? Å gå inn i skolebøker står ikke i den 10-punktsstrategien. Så det kan vi komme tilbake til, men fordi jeg vet hvor du har det fra. Ok, ja. Da kan du forklare det. Ja. Men byrådet har lagret et program, for de ønsker å løse og ta fatt i et ganske alvorlig samfunnsproblem. Den strategien den bygger på strategier fra byer som er naturlige å sammenligne oss med. Det for eksempel København, Stockholm, Bern i Schweiz, Bologna i Italia. Det har også det har vært samarbeid med virksomheter og mennesker som driver med, som har noe med, bryr seg om dette, graffiti, tagging. Og, men der det gitt resultater? Hva er det? Ja. Og vi har da ja, den strategien som vi har lagt oss på, den i samsvar med de byene som lykkes med å få bukt med problemet. Så legger til lista da med Asia i tillegg, så det jo... Så det nulltoleranse, det helt riktig. Ja. I Asia det jo ingen som tagger, men der mister du jo hendene og fingrene hvis du gjør dette her, så det kan være en løsning. Men kommentar til det som Hernes sa, Oppsal. Først vil jeg si at når det gjelder at offentlige myndigheter ikke går til krig, det jo et spørsmål om ord. Men når du for eksempel bruker sånne ord som nulltoleranse, det jo ikke akkurat et imøtekommende ord. Og også når du sier at disse får forholde seg til oppdragsgivere, i den tidpunktsplanen så det jo nettopp slik at det ikke lov å gi oppdrag. Altså, hvis en rektor for eksempel ber to av, eller tre, eller flere av de studentene som går på skolen om å pynte en vegg, så da mister skolen støtte. Så det er jo det som ligger, som litt problematisk med en 10-punktsplan, Ja, men rektor på skolen skal jo ikke være bestiller av kunst uten av det godkjent av de myndighetene som tar seg av den sak. Altså, rektor får jo ta seg av undervisningen. Jeg gleder meg den dagen Oslo kommune bestiller graffiti igjen, sånn som de gjorde på begynnelsen av 80-tallet. Det en tid jeg savner. Men la meg bare svare i forhold til det som Løken sa, da, for at hun kan jo ikke ta den politiske vinklingen på dette her. Så jeg må da bare uttrykke stor glede av at vi har et utmerket høyrebyrå
byrådet i Oslo som sørger for at man får dette svineri vekk. Man setter et vakkert ord på det, kaller det tagging. Det er bare griseri, bare hærverk, enten det på offentlig eiendom eller på privat eiendom. At man, det blir ikke noe finere og mer fornemt fordi man setter et ord på det, og at det kanskje da også har kunstneriske islett i seg, det er tilvillig til å tro, men da vil jeg gjerne fastholde det, sa jeg sted. Da må de skaffe seg en oppdragsgiver som er villig til å betale, i hvert fall finne seg i, og få den såkalte kunsten på sin egen eiendom. Dette her har man jo holdt på med lenge, altså det er jo ingen som, man har jo ikke latt folk få tagge og drive med graffiti, det har vært forbudt hele tiden. Det har sett veldig gjennom fingrene på det, og endelig har vi fått et byråd som tar tak i det og sørger for at dette ikke går. Og la meg få bare si i forhold til straff, det er jo ikke målet her å bure folk inne, det er aldri et mål, men et veldig naturlig, også så tidlig som mulig når du begynner med dette, få tak i det, finne en løsning gjennom konfliktråd, få gi det en vaskebøtte og en skureklut, og så få gjort rent etter seg og få vekk svineriet. Men det hevdes jo i reportasjen at det finnes et vekterselskap som bruker metoder som da beskrives her om vold og så videre. Det er heller ikke lovlig da. Nei, men stemmer det også? Ja, altså jeg har jo ikke møtt det selv, men jeg har intervjuet mange graffitikunstnere, og de bekrefter den historien som kom frem på TV her, at de har... Kjenner du til det, Boras? Jeg vet om at det skjer. Mm. Ja, at vekterne banker opp ungdommer som driver med graffiti, ja. Men det har de ingen rett til, det har de ingen lov til. Nei. Vi kan ikke trekke det inn i debatten at det er enkeltmennesker i en provo. Selvfølgelig, men det viser jo også at det ikke nytter, altså å bruke så brutale metoder som da jo også flere anmeldelser og strengere straffer er. Altså, de lærer jo ikke likevel. Får jeg lov til å si en ting? Jeg tror at Høyrebyrådet rett og slett har latt seg lure. Altså, at det finnes så mye forskning som dokumenterer at den strategien de legger opp til nå ikke virker. Det blir mindre graffiti fordi du konsentrerer deg om avgrenste områder og legger veldig stort press på det. Men jeg for eksempel, jeg som da tar T-banen på Oslo Vest, ikke sant? Jeg har jo sett mye flott graffiti blomster opp den siste tiden, dette fordi det har konsentrert seg om Oslo Øst. Mm. Og det er rapporter fra New York, fra Los Angeles, fra mange amerikanske storbyer som har hatt graffiti i 20-30 år. Jo mer vold, jo mer fengselsstraffer, jo mer kriminalisert blir de ungdom som driver det, men du blir aldri kvitt graffiti. Nå kan du ha din egen oppfatning av hva som er kunst, men altså... Nå snakker jeg om kunst, nå snakker jeg om... Du kalte det nettopp kunst. Ja. Du ser flott kunst, sier du, når folk har vært å grise til offentlige bygninger. Men også, hvis man er motstander av graffiti og vil prøve å begrense den, ja. Så mener jeg at Høyre har latt seg lure til å kjøpe strategier som ikke virker. Det er nok ikke riktig i det hele tatt. Det bygger på erfaringer, og det viser seg at de som har gjort dette, der slutter disse ungdommene å tagge og lage graffiti i det offentlige rom. Stemmer dette her, Boras, at man faktisk slutter hvis man ikke får lov? Unnskyld, jeg ble ikke ferdig. Altså, vi har ikke i Oslo hatt en samordnet strategi tidligere. Det er det nye. Vi har bare fjernet og fjernet. Det kommer på dagen efter. Mm. Det er det vi skal prøve å ta fatt i nå. Resultatet blir at man i hvert fall ikke skal få lov til å tagge. Det blir resultatet av denne strategien. Helt klart. Riktig. Og er det en riktig måte å gå? Nei, det blir hos en del ungdommer, så ser de på det som en konkurranse, som myndighetene på en måte er. Det er ungdommene der ute og myndighetene. Men jeg er enig med Hernes at det er graffiti og tagging og alt det der. Det er for mange av oss gamlinger er søppel. Men unge mennesker som er der ute, de forstår ikke det på den måten som vi gjør det. Så her er det at det er kommunikasjon som mangler, at unge mennesker må forstå hva er det de driver med. Men hvis vi kjører hardt mot hardt, så det er det de vil. De vil at det skal bli en kamp, og de vinner kampen. Ja, støtter du deg til det gamle barneoppdragelsesknepet om at hvis du får lov, så slutter ungen å gjøre det, og da er det ikke noe spennende lenger? Neida, men for det første så mener jeg at det burde være lovlige graffitivegger, for ellers så faller argumentet til hjernen her, for da hvis det ikke er noe lovlige, så må man jo drive på ulovlige vegger. Men jeg tenker også at vold avler vold, altså. Og disse ti punktene, de er en 2-3 skruer hardere på den voldspiralen som har vært brukt. Men jeg tenker også, altså dette innslaget her viste jo bare noen graffitiartister, og de fleste som jeg har snakket med, de sier at når du ser en vekter, eller når du ser en politifolk, så er strategien å løpe. I hvert fall de som er edru. Noen finner jo på dumme ting i fylla. Men de maler ikke nødvendigvis for å komme i slåsskamp. De maler fordi for dem er det en livsform, og det er en kunstform. Men det er ikke dette ungdommer, Boras, også som er innblandet i annen form for kriminalitet, rus og så videre, som gjør at du da blir litt rart å kalle dem artister eller kunstnere, som Oppsal sier? Noen blir dratt inn i forskjellige kriminelle miljøer. Ja, man blir det når man får så store bøter, at man faktisk driver med, som de sier, vi må gjøre business for å betale for oss. Men det som er et problem for en del
ungdommer der ute, de sier at det urettferdig. Hvorfor skal barneranere slippe unna? Hvorfor skal gjenger slippe unna? Hvorfor skal alle andre som driver med vold og gjør samfunnet store skader slippe unna, og så kommer de og skal ta oss? Hvorfor akkurat oss? Ja, men det ikke bare, men dette du enig i, altså din organisasjon gjør en stor innsats for å hindre dette, og jeg går ut ifra når vi kommer til stykket, så du også enig når det gjelder taggere. Vi kan ikke ha en type lovbrytere som skal gå gjennom fingrene på, og jeg må få lov til å si det at når altså mennesker som har fått eller skaffet seg den høyeste akademiske utdannelsen man kan få i dette landet, setter altså vold ifra lovgiver opp mot vold ifra de som bryter lovene, der vi kommer litt skjevt ut til dette landet. Altså, det har ingenting med hverandre å gjøre. Vi kan ikke sette rettsstatens prinsipper og rettsomlevelse opp mot folk som bryter loven. Det det helt skjevt, du sa der, det at du forsvarer statlig vold, men ikke ungdomsvold. Jeg motstander av all form for vold, samme om du kommer fra teigere eller... Det er godt å høre fra pressen. Det jo ikke statlig vold, og politiet griper mot loven. Men var det du sa? Mer enige blir vi ikke, da får dere fortsette etterpå eventuelt. Takk skal dere ha. Ja. Vi skal ha et nytt tema etter pausen. Da skal det dreie seg om håndhygiene.